Fra den grunnleggende stabiliteten så husker vi at den konstante krengevinkelen, altså den nye likevektsposisjonen i forbindelse med kranløft, den oppstår når det krengende momentet fra kranløftet er like stort som det rettende momentet som GZ-armen og skipets oppdrift skaper. Så vi tar i, det krengende momentet øker og øker, jo hardere vi tar i, GZ øker etter hvert som vi krenger. Og til slutt så er GZ blitt så stor at de her momentene oppveier hverandre. Og da ligger vi der med en konstant krengevinkel, den nye likevektsposisjonen. For å finne den der nødvendige GZ-armen, så er det ganske enkelt. Det er krengende moment delt på oppdrift. Krengende moment i tonnmeter delt på oppdrifta i tonn. Og oppdrifta, den husker vi jo fra han Arkimedes at oppdrift og deplassement, de er like stor, men motsatt retta. Deplassementet, altså vekta til båten, presser nedover, mens oppdrifta fra vannet som trykker mot skroget, det presser oppover. Så vi kan altså, hvis vi har det krengende momentet, så kan vi gå og har oppdrifta, som jo er kjent fra deplassementet, så kan vi regne oss fram til den nødvendige GZ-en. Da kan vi gå inn i GZ-kurven for den aktuelle kondisjonen, gå bort til vi treffer GZ-kurven, gå ned, og da finner vi en omtrentlig krengevinkel i forbindelse med en løftoperasjon. Vi skal se på eksempel på denne krengevinkelen. Og det det dreier seg om her er altså å finne når er det krengende momentet like stort som det rettende momentet. Eksempelet her det er den Fitjar-båten 15 ganger 12 meter. Den har en kondisjon hvor den har et deplassement på 203 tonn. Vi tenker oss et kranløft på 7 tonn, som er 12 meter ute fra senterlinja. Altså et ganske bra løft. Den nødvendige GZ det er da krengende moment delt på oppdrift, og det er det samme som vekt gange arm. Moment er lik vekt gange arm, og oppdrift er lik deplassement. Så vi kan sette det opp sånn som det der. Putt inn verdiene 7 tonn ganger 12 meter delt på deplassement, som var 203 tonn. Da får vi en nødvendig GZ på 0,41 meter. Den kan vi ta med oss inn i GZ-kurven for denne aktuelle kondisjonen. Og da ser det sånn her ut. Der har vi GZ-kurven, nødvendig GZ 0,41 meter. Vi går inn i GZ-kurven, 0,41 meter, bort til vi treffer GZ-kurven, og så går vi ned. Og ser da at vi får vi kan forvente en krengevinkel på ca. 3 grader. Ikke så mye. Vi ser på et eksempel til. Når er det krengende moment like stort som det rettende momentet? Eksempelet her så er det Nobka 1375. I kondisjon 6 der så har vi et deplassement på 58,2 tonn. Vi tar for oss et tenkt kranløft på 2 tonn som er 8 meter ut fra senterlinja. Nødvendig GZ er vekk gange arm delt på deplassement. Vi setter inn 2 tonn gange 8 meter delt på 58,2 tonn. Da får vi en nødvendig GZ på 0,27 meter. Den tar vi med oss inn i GZ-kurven, som vi har der. 0,27 meter, da begynner vi borti i skalaen. Går bortover til vi treffer GZ-kurven, og så går vi opp igjen. Og der ser vi at også her i dette tilfellet får vi ca. 3 graders krengevinkel. Men kan det der stemme da? Jo, og dette kan vi faktisk sjekke, for vi kan sammenligne det her med den ferdig utregnede kondisjonen for denne båten. For der er det for kondisjon 6 så er det en kondisjon der man har et kranmoment på 19,5 tonnmeter ut til styrbord. Så vi kan sjekke der. Og GZ-kurven for det der, kranløft 19,5 tonnmeter mot styrbord, så ser vi det at der er beregnet en faktisk krengevinkel i likevektsposisjonen på 4,3 grader. Sånn at vi har 3 grader omtrentlig beregnet krenging med et noe mindre moment, det er ikke helt usannsynlig.